Så har vi jo selvfølgelig fått et lite teknisk problem, men vi jobber frenetisk bak kulissene for å få løst det så fort som mulig. Bli sittende, så får vi håpe at det løser seg om et par sekunder. Vi kommer straks tilbake. Var det noen som bare med en vits? Er det noen som er svenske her i salen? Og forhåpentligvis ikke. Dette ble hørt på nyhetene på svensk TV en morgendag i mai. To Cessna, to seters fly, har styrta over en kirkegård i Malmö. Hittil så er det funnet 146 døde, og det er forventet at dødstallet skal stige ettersom gravingen fortsetter. Hvis noen følte seg støtt, så beklager jeg det. Backstage ordnet, fått løst problemet, og vi sier rull film!